Hallo alle YouTube, velkommen til en ny episode av Ludvig spiller Sly 2. Vi skal ta... Oi, der borte. Vi skal ta det siste oppdraget i episode... Episode 3. 2-3. 2-3. Eller det er bare episode 3, men ja. Det er opp der, ja. Ja, dritvanskelig å flytte seg rundt som Murray og Bentley her, altså. Det er helt sykt. Det er det som er vanskelig. Ok, nå er vi jo på rett spor i hvert fall. Du da. Jeg driter om jeg blir sett. Jeg ble ikke sett her, men. Let's head out for the turret, Murray. Yes. Ja, men der ble vi ikke sett, eller? Operasjonen ble mislykka, vi ble sett allerede der. Oi, jeg ble ikke sett der engang. Ok, jeg skal ned der. Jeg ble ikke sett. Ja, det bare der jeg skal stå og løfte. Opp den dritten, ja. Stemmer. Clear out those guards before you take a crack at opening them out. Der? Nei. Kommer selvfølgelig noen til, ja. Nice work. Now put those muscles to the test. Skal jeg gjøre, vet du? Løfte bare feil vei. Der står Murray. Lille dritten der nede. Nå skal jeg beskytte den. Å nei. Oi, ja, det stemmer. De bombene der. Sånn. Nå er det ikke der, vet du. Det er jo ikke så veldig vanskelig. Det er bare å skyte alt som faller ned. Ja, hvor lenge skal vi drive med det her? Det er bare veldig teit. Det er vel den siste der? Nei, det var det ikke, nei. Kommer bare mer, da. Blir stresset av det greiene her, ja. Den musikken og... Hva er egentlig de bombene der? Sånn! Skal jeg fikse at han gjorde egentlig ikke noe lenger enn det, Lessa? Der! Skal jeg komme meg helt bort der? Stemmer. Klarer jeg det da? Det var veldig, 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 veldig langt å gå. Føler jeg nå, hva faen? Kunne ikke tatt meg litt nærmere, liksom. Jeg går så sakte når du går i den tenna her, vet du. Det er jo ingen fiende på veien heller, så det var greit med å gå så langt. Der er det, en fiende jo. Wow. Går han bare rundt i sirkel? Nei, det gjør han ikke. Trodde jeg var han var helt gæren og bare gikk rundt i sirkel, da. Jeg kan ikke hoppe ut her heller, vet du. Selv om det frister veldig. Bare sånn. Går en tring. Skal vi se. Der. Så er det bare report her, og så er det kaboom, overforsømmelse og alt det grannet her. Det er ganske nice, egentlig. Skal vi springe hele dritten. Setter vi den der. Løp! Der. Nå blir det vann her fort, som dere sikkert kan se. Hele dritten ble fylt opp med vann, da. Der er Rajan. Livredd som for vann, og bare hopper opp. Black clouds and thunderbolts, my spice temple, ruined. I
will no longer hide while you villains destroy my hard-won empire. This place is mine. Here I am king. Come, face me, Cooper. With Clockwork's black heart, I will show you true power. You are nothing. Come face the might of Rajan, lord of these hills. Okay. Boy, when we try to tick someone off, we really do the job. Yes, you do seem to have quite a talent for it. Constable Neela, slumming it with the thieves again? That man is an illegal spice trader. He should be brought to justice. All I'm after is the clockwork part. You help me take him down, and the bust is all yours. Just try to keep up. Just try to keep up, Zirvagon. Yes. Han er OP, og sånn skyter de lina sin og... Der hoppet jeg totally vekk fra han, men ok. Det er jo ikke noe vanskelig å komme bort til heller, sånn egentlig. Skyter han ikke med lin? Han slutter med det når det kommer til å slå på så nærme, ja. Nice! Neela, nå! Neela, nå. Hva gjør du? Sly! Sly, ikke dev! Ligger Sly nesten dev i bakgrunnen. This is the Cooper gang I've heard so much about and feared these long hours. The Murray will renew your fear. Who's the Murray? All I see is a fat, pathetic weakling. I might be big and not as smart as the other guys, but one thing I'm not is weak. Det er sant. Nå kommer den mest episke slåsskampen ever. Dumming, ass. Den kampen her er dritvanskelig. Jeg hater den egentlig. Å, det er bare et liv. Nei, jeg døde faktisk. Fat, pathetic, weakling. Ah. Jeg likte den der ristinga på hodet hans etter at han hadde drept meg. Ser du ikke der, min dumming? Hvor er livet mitt? Skal ikke en av de droppe liv? Og nå var den til, ja. Det var en liv. Og da det blir litt... litt annet lettere når det kommer vakter som gir deg liv og sånn. Det er jo ikke at de bommet så sykt hardt der. Du må egentlig bare bruke litt tid på Rajan, så er den ikke sånn sykt vanskelig. Du må bare... virkelig passe deg noen ganger. De er liksom litt på trikset der. Shit. Åh, jeg slo den inn! I den dritten. Jeg må stå på de bladene, vet du. Det hjelper ikke å bare hoppe. Du må nesten drepe meg. Shit. Jeg må ha liv igjen. Åh, den kom som besilt. Kom igjen. Mer liv, takk. Jeg traff jo opp på bladet, da. Tydeligvis ikke. Ok, da er det vel hele dritten på nytt. Det er litt vanskelig, altså. Men jeg skal klare det nå. Han starter med å slå på meg, da. Du rekker ikke å gjøre noe, da. Hva er din dumme diger? Få bli med i Ole Brom, er din tigergutt. Det er det han er. Tigergutt hadde vært vanskeligere å slåss med enn Rajan. Det hadde vært veldig stygt hvis Tigergutt hadde vært med i Sly, da, men... sant, da, man, ja. Oh, yeah. Ha, jeg fikk stanga rett over meg. Ok, det tror jeg merker i morgen. Og så grisbanka Mary. Men i virkeligheten så får han egentlig grisebanken av, altså. Eller så gjør det bare ikke. Dø. Ja, mer liv enn han, da. Så det er vel et godt tegn. Feiling, altså. Må få alle vaktene dine til å komme oss også.
Er du feig, eller? Jeg kan godt få Bentley til å komme og knuse deg, liksom. Han dritsterk. Og dere skal bare se dere litt senere slide. Da Bentley helt syk. Ja, han den slåsskjempen, men... Han skal ta håndbakken mot Murray en gang, liksom. Det tror jeg i slide 3. Så ser du bare han gruser han. Nei, han tar aldri håndbakken med Murray, altså. Aldri. Han har hvertfall ikke gjort det, men... I de slidespillene jeg har spilt. Kanskje han gjør det i 4. Det skal jeg ikke si for sikkert, men mest sannsynlig gjør han ikke det, altså. Jeg hater neste episode i slide. Den hater jeg. Så episode 4. Jeg skal komme til den nå. Det den verste. Skjøt oppå bladet. Ja, der. Nå er det snart katten, altså. Ok. Det gjelder bare ikke feil beslutten, for det veldig flaut. Der fikk en bank. Victory belongs to the Murray. The Murray. The Murray-gutten. Yay. Happy day. What? Neela? Throw down a ladder. Sly's hurt real bad. Can you hear me? I said Sly's hurt. Sløya skal jeg da. Dumme edderkoppen, nei. Just as I promised. The Cooper gang and Rajan all incapacitated. Excellent police work, Constable Neela. Carmelita's never been able to catch the Cooper gang. Yet you capture them in just a few short weeks. Well, I never... Really, Carmelita. You your defeat gracefully. Actually, Contessa, there's a good reason Inspector Fox never caught the Cooper gang. She's been in league with them the whole time. Liar! Prove it! This is a photo of Carmelita dancing with Sly Cooper on the night the clockwork wings were stolen. But I didn't know I was dancing with Cooper! You two certainly seem very familiar in this picture. Men, place Inspector Fox under arrest. I'll get you, Neela. Don't think I won't. Such a pity when an officer falls from the line. Yes, indeed. Står han og ser på alt. Der var de fucked, rett og slett. Både Murray og Sly. Most statistically improbable. I had to face the facts. Neela had betrayed us. My teammates were captured. And I was all alone. While intellectually inferior, Sly and Murray had always been a rich source of sociological interest. The long walk out of the jungle gave me time to reflect. And with each passing step, my sense of isolation grew. Shockingly, my comrade's absence had a profound emotional effect on me. This was it. This was the true test of friendship. Upon reaching the van, my resolve was hardened. I had to save my friends. But first things first, I had to learn how to drive a stick shift. Sånn kan det gå når du ikke klarer å kjøre manuell. Ja, da har vi faktisk completet episode 3 i Sly også. I neste episode starter vi på episode 4, som er en av de kjedeligste. Episode 4 og 5 er de kjedeligste, etter min mening. Men vi må gjennom de også. Men tusen hjertelig takk for at du har følt med på denne episoden. Husk å trykke på liker hvis du vil se mer. Så snakkes vi neste gang. Ha det bra!